United Bakeries en sammenslåing med team Alsgaard. Begge lagene ønsket å gjøre noe litt større, og fant ut at det beste var kanskje å slå de to lagene sammen, få et litt større lag med 6 løpere I stedet for 2 og 4, og kanskje vi gjennom det kunne klare å markere oss litt sterkere I de viktigste løpene gjennom sesongen. Sterkeste person Jørgen Brink, som fortsatt aktiv og profesjonell, og han har også som mål å se om det kan være mulig å gå seg inn på det svenske VM-laget. Han lagets eneste profesjonelle, og fortsatt aktiv og en av verdens beste skiløpere på sine beste dager. Om man ser som långloppsåkare så tycker jag att jag har väl tränat hårt I många år nu, så jag kanske får utdelning för all den träning jag lagt ner. Och sen tror jag långloppen passar mig bra. Treningsøkt som jeg har hatt I dag jo å presse kroppen til ytterste. Det 5 timer hvor vi I bevegelse og med ganske stor fart. Og løping selvfølgelig. Man kommer ikke unna løping når man skiløper.